برد ببیبین لخ کو بیاینه لخ کو بیاینه Gratulerer med dagen! Ja, det ikke samernes nasjonaldag helt ennå, men 6. februar det, og vi har allerede bare begynt litt på feiringen. I dag har vi pyntet med, vi har med ballonger, som de samme fargene som vi ser på det samiske flagget. Var ikke de fine, vel? Mamma, hva same? Samer, det urbefolkningen i Norge. Hva urbefolkning? Urbefolkning, det var på en måte de som var først. Hvor bor samene? Og det bor samer i hele Norge. Det bor samer i Norge, og i Sverige, og i Finland, og i Russland. Så du kan være både svensk og same, og du kan være finsk og same, og du norsk, og du same. Er dette litt som 17. mai? Ja, samenes nasjonaldag litt som 17. mai. Tenk det så heldig vi i Norge, som har et eget urfolk, som betyr at vi kan feire to sånne dager. Og samenes nasjonaldag, det skal du sikkert feire i barnehagen, eller hvis du går på skolen. Det skal vi feire i kirka. Og det kan vi feire hjemme. Alle burde egentlig feire samenes nasjonaldag når vi bor i Norge. Vet du hvilke årstider vi har? Jeg vet det. Sommer og høst og vinter. Og vår. Men vet du hvor mange årstider samene har? Nei. Ja, dobbelt så mange. Dobbelt så mange som fire, det blir... 8. Åtte. Og vet du hvem som også på en måte har 8 årstider? Nei. Reinsdyrene. Åja, reinsdyr. Det er lenge siden vi har hørt om fakta på dyr. Du, det passer perfekt å ha litt fakta om reinsdyret. For reinsdyret, det et dyr som viktig for samene. Reinsdyret et hjortedyr. Og akkurat som elgen. Reinsdyret en plantespiser. Det betyr at reinsdyret ikke spiser kjøtt. Og reinsdyret spiser mellom 3 og 8 kilo med planter og lav og sånn om dagen. Du vet det. Og reinsdyret har utrolig god luktesans. Så hvis det regnlav en halv meter under snøen, så kan reinsdyret lukte det gjennom snøen. Og reinsdyret kan springe kjemperaskt. 80 kilometer i timen. Det er jo like fort som du råsjører, mamma. Og reinsdyret kan også svømme kjemperaskt. 10 kilometer i timen. Det er mye raskt enn du jogger, mamma. Ja, det er skikkelig raskt. Reinsdyret et fantastisk dyr, og det så masse mer gøy fakta om reinsdyrene på internett. Men visste du at både hannen, bukken og hunnreinen, simla, de har gevir på hodet? Det det eneste hjortedyret der både mannen og damen ja, har det. Ja, det en gutt. Og nå har vi tips til en gøy aktivitet som du kan gjøre hjemme når du skal feire samenes nasjonaldag hjemme. Det jo ikke sikkert at du har et reinsdyrgevir hjemme hos deg. Men da kan du bare finne en grein, eller kanskje... en voksen som du bor sammen med, som kan få lov til å bære reinsdyr, og så kan du prøve å fange reinsdyr med lasso. Egentlig så burde vi ha en lasso-ring til lasso nå, men det har ikke vi. Og det er ikke sikkert at du eller har det, men da kan du bare få hjelp av noen til å knytte en lasso-knute. En pappa kanskje? Ja, pappa, det var et godt tips. Skal vi spørre om han vil gjøre det? Skal vi prøve å fange pappa? Det som er veldig viktig, det er at hvis du skal leke med lasso, så må du aldri ta det rundt halsen. Da må du bare fange rundt en arm eller noe sånt. Okay? Skal vi prøve det? Å fange pappa med lasso? Har vi løkke? Sånn som det. Tar vi den inn i der. Så lager vi stor løkke den. Og så kan vi, bare kaste den rundt på Matilda sånn. Og så har vi den. Yes! Bare gjør meg klar. Bare gjør meg klar. Det er løkka. Yalla lovla, yalla lovla, yalla lovla, la lovla la. Yalla lovla, yalla lovla, yalla lovla, la lovla lo. Na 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 na, na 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 na, na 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 na. Na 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 na, na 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 na. Na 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 na. Yalla lovla, yalla lovla,
Ja la lo la la lo la la. Ja la lo la. Ja la lo la. Ja la lo la la lo lo. Slipp meg! Her er Jesus Kristus. Her er Jesus Kristus. Du står her foran meg. Du står her foran meg. Du er også bak meg. Du er også bak meg. Du er på min høyre side. Du er på min høyre side. Du er på min venstre side. Du er på min venstre side. Du er over meg. Du er over meg. Du er under meg. Du er under meg. Og du er glad i meg. Og du er glad i meg. Nå er det 6 dager igjen til samenes nasjonaldag. Det er en dag som jeg håper at du får være med og feire i år. Og du, hvis du har tips til hvordan vi kan feire samenes nasjonaldag, eller vil fortelle hvordan du har tenkt å feire i år, så må du gjerne skrive det i kommentarfeltet. Ha det! Så bra!